Vær velkommen i den Herre Jesu Kristi navn til samlingen. Vi skal enda en gang be til Gud sammen. Kjære trofaste himmelske far, vi forstår ikke mye av din lidelse og død. Vi klarer ikke å leve oss inn i det. Men du gjorde det frivillig for oss, for hele verden. Og vi ber om å få se litt inn i det denne påsken. Kunne du også velsigne dette møtet for oss, slik at det kunne bli til ettertanke. For Jesu Kristi skyld. Amen. Det som er oppsett som tekst for denne søndag, det står i Johannes evangeliet, det 12. kapittel. 6 dager før påske kom Jesus til Betania, der Lazarus bodde, han som Jesus hadde vekt opp fra de døde. Der heldt de et festmåltid for han. Og Martha var tjener, og Lazarus var en av de som lå til bord sammen med han. Da tok Maria 1 pund ekte dyr nardussalve og salva Jesu føtter og tørka dem med håret sitt. Og hele huset ble fylt av salveangen. Da sa Judas Iskariot, en av læresveinene, han som siden sveik Jesus: «Hvorfor vart ikke denne salven selv for 300 denarer og pengene jevne til de fattige?» Dette sa han ikke fordi han hadde omsorg for de fattige, men fordi han var en tjuv. Det var han som hadde ansvaret for pengekassa, og han tok av det som ble lagt der. Men Jesus sa: «La henne være, for hun har gjemt salven til gravferdsdagen min. De fattige har de alltid sjådykk, men meg har de ikke alltid.» Den store mengden av jøder som var samlet fikk nå vite at Jesus var i Betania, og de kom dit. Ikke bare for Jesus skyld, men også for å se Lazarus, som han hadde vekt opp fra de døde. Da la øversteprestene planer om å drepe Lazarus også, for mange av jødene drog dit for hans skyld og kom til tro på Jesus. 3 ganger i det nye testamentet så møter vi Maria ved Jesu føtter. Det var når Lazarus var død. Det var også når Martha stelte for dem, og Maria sette seg ved Jesu føtter for å høre på hans ord. Og den 3. gangen, det er også her da hun salva Jesu føtter. 2 ganger da hun var ved Jesu føtter, så ble hun kritisert. Og det ble hun også i denne teksten som jeg leser. Jeg ser en for meg og Maria. Hun hadde sittet ved Jesu føtter og hørt på det han hadde sagt. Hun hadde kjærlighet til sin frelser. Og så hadde hun denne nardussalven i ei alabasterkrukke. Og så gjør hun noe så sjokkerte folk. Det var en meget kostbar salve. 200 denarer. Det var mye. Hva skulle hun gjøre med den? Og uten å spørre noen til råds, så går hun bort i den hylla som hun har denne salven. Slår av kanskje halsen på denne flaska, går bort til Jesus og salva føden hans.
Det ser ut til at det skapte oppstandelse. Hva skulle denne salve øyinga være til, sier disiplene og Judas i spissen. Og da er det Jesus sier, la henne være i fred. Hvorfor gjorde hun det? Jo, hun gjorde det for å være god med sin frelser. Det kom for meg noe plutselig som skjedde hjemme hos oss for mange, mange år siden. Har jeg en dotter som heter Ingeborg. Hun var ganske liten, kanskje en 5-6-7 år, jeg vet ikke. Men hun var hjemme, og kona mi Johaldes, hun var på skolen. Og så skulle jeg kjøre opp og hente kona mi på skolen når skolen var slutt. Hun hadde ikke sertifikat selv da. Og jeg er en ganske flinke kokk, så jeg hadde lagt til mat. Middag, så ventet på hjemme til vi kom hjem, så det skulle være klar å ete. Men det som jeg ikke visste, det var at jeg hadde stilt inn konfyren, at det slik skulle være, da skulle alt være klar når vi kom hjem. Men det som jeg ikke visste, det var at Ingeborg sto på lur. Og med det samme jeg gikk ut døra, så for hun på kjøkken. Og tømte vattnet av potetene, sette det fram på bordet, alt ihop. Men det var selvsagt ikke kokt. Og når vi kom hjem, så sto vi et tannløst smil i døra og sa velkommen til bords. Jeg husker det vi sa til hverandre, nå må vi ikke kjenne. Hun gjorde det for å være snille. Det var litt mislykka den gangen, men det var av kjærlighet. Og dette med kjærlighet, det er en veldig viktig sak også i vårt arbeid. Jeg hørte en gang det at i visse misjonskollekter i gammel tid, så var det de som tok av seg gifteringen, for det var det eneste de hadde, og ga den. Det er uforståelig for oss. Jeg spurte en gammel forkynner for mange år siden om det kunne være sant det der. Jeg har fått flere i hatten, jeg sa han. Du ser det at det er viktig at en får et, liksom et eiendomsforhold til den misjonen du tjener i. Og det er ikke farlig det. Vi har hver vår plass å jobbe eller være i. Men det er noe som vi må liksom kalle for vårt også. Og hvis du gjør det, så ser du lettere de andre sitt også. Vi hadde nettopp innsamling til Nytt Liv Media. Vi fikk inn over 1 million. Og det er på grunn av at det er noen som ser det som min radio. Det er mitt. Og slik skal jeg få gjøre også her på Bryne i den foreningen dere er her. For Saron, det er mitt Saron, skal du si. Prøver ikke å være negativt i det. Misjon, det er også de brennende hjertersag. Og her er det offer sine kommer frem. Se Maria, hun tager denne kostbare salven og gir den til Jesus. Jeg husker en gang for mange år siden, det var en Tore Tungland sin tid som kretssekretær i Misjonssambandet, noe mange av dere kjente han. Så hadde vi, jeg var med i denne såkalte ungdomsnemnda, så hadde vi, det var en nye som var valgt inn i denne nemnda, så når hun kom på første møte, styremøte vi hadde, så jeg skulle spørre slik, hvordan gjør dere det, sa hun. Det var noe i arbeidet, den måten vi planla det på. Hvordan gjør dere det? Og da husker jeg Tore sa det, slik må du aldri si. Du skal si, hvordan gjør vi det? Ikke bare hvordan dere gjør det, men hvordan gjør vi det? Det er vårt arbeid. Ja.
så er det Judas då som reagerer så voldsomt på dette. Men det var jo ingen kjærlighet til Judas. Og det er de som har prøvd å forklare forskjellen på Judas og Peter. For begge to angrer på det de gjorde. Peter fornekta og Judas forrådte. Og Judas også angrer på det han hadde gjort. Og så er det de som har prøvd å finne hva slags vesensforskjell det var på de to når det gjaldt angeren. Da kan jeg nevne det at da Philip Melanchthon, den store reformatoren, han sa det slik, det er forskjellen på de. Det var at Peter trodde på Jesus. Judas trodde ikke på Jesus. Det var forskjellen. Så var det også dette da, at folk de kom til Betania for å se Lazarus. For de hadde hørt dette veldig som hadde skjedd, at Jesus hadde vekt Lazarus opp ifra de døde. Og der gikk Lazarus omkring som et levende under på Jesu makt. Men så ser vi det også at dette underet gjorde ikke virkning på alle. Det var de som prøvde til å faktisk talt eliminere det vekk, prøve å bortforklare det. Og det var de som, blant de styrende, som faktisk talt planla til å ta livet av Lazarus. Fjerne han vekk. Ta underet vekk. Så forherda kan folk bli. Det var en ting jeg tenkte litt på i dag, det er det at av og til så kan kristne folk få oppleve en spesiell velsignelse. Det kan være en spesiell opplevelse du har hatt. Det er kanskje liksom et Guds håndslag til deg. Det er en spesiell bønnhørelse. Kanskje et spesielt Gudsord som kommer til deg. En god opplevelse for deg selv som har trostyrkt deg. Og det er blitt ditt som en eiendom, som en perle, som en skatt. Og så kan det hende det at du kommer i møte med vantroen og verden. Og så tenker du som så at jeg skal prøve å overbevise deg ved å fortelle dette som jeg har opplevd. Og det kan være så sant og rett å gjøre det. Men Jesus han sa et merkelig ord en gang. Kast ikke perlene for svina, og gi ikke hundene det så hellig det, for de kommer bare til å trakke det ned og snu seg rundt og rive dere sunt. Og så er det kanskje mange som har opplevd det, at når du kommer og fortalte ting som du hadde opplevd, så prøvde de jo selvsagt å finne en naturlig forklaring på det. De trakka det ned for seg. Og da sier Jesus, du skal være varsomme med å gi ut dine dyre skatter i hytt og vær. For det viser seg det at til og med om det kom noen ifra de døde, sier Jesus, så vil de ikke tro. Tror de ikke Moses og profetene, så tror de heller ikke om noen står opp ifra de døde. Og her er det altså de skriftlærde i Jerusalem som vil ta livet av Lazarus. Ta livet av onderet, så forherda var de. Denne teksten den forteller om et offersinn. Den forteller om en forherdelse. Og så er det et ord til oss. Jeg vil til slutt lese et lite dikt jeg skrev, så helt lite grann med denne teksten å gjøre. Jeg ser for meg en arkeolog, en kristen arkeolog, de som graver i jorda etter ting. Han arbeider ut forbi Jerusalem, på den plass der Betania var.
Og så finner han noe. Han finner en krukke. Dette er jo bare et dikt som jeg har skrevet. Men det er to ord i Bibelen som jeg skal sitere først. Det står i Det gamle testamentet at om kong Hiskia, han la ned offerhaugene og slo sundt billedstøttene og hogg ned astartebildet og knuste kobberormen som Moses hadde lagt. For like til den tid hadde israelsborna brent røyelse foran og kalt han for Nehustan. Jeg vet ikke om du har lagt merke med det. Altså, kobberormen ble gjort til gjenstand for avgudsdyrkelse. Og så knuste kong Hiskia denne ormen og fikk han vekk, for det var ei snara eller ei fedla for Israel. Og det andre ordet, det er det som vi har også her i teksten. Jesus var nå i Betania, i huset til Simon den spedalske, og medan han satt til bords der, kom det ei kvinne som hadde med seg ei alabasterkrukke med ekte og svær dyr nardusalve. Hun slo sunt alabasterkrukka og helte salven over hovedet hans. Jeg ser for meg en arkeolog som arbeider der som de tror Betania lå. Jeg skal lese det jeg skrev. De 15 stadier fra Jerusalem. Arkeologen, han finner hint Betanien. Han går med drømmer om å finne det som kan ærens lykke bringe. I det er han som alle andre, og ingen skal for det ham klandre. Han graver nennsomt med sin skje. Hver håndfull jord må granskes vel. Og der blant møll og potteskår, han aner seklers liv og kår. I går det hell var ham forunt, han fant nemlig en romersk mynt. Nå visste han hva tid det var, en keisers bilde jo den bar. Den jord han varsomt graver i kan ha vært fra Jesu tid. Men dagen hastig skrider, og det mot aften lider. De andre er gått hjem, han ensom står igjen. Da ser han mellom grus og sten en liten krukke, nesten hel. Hans øyne stirrer, leter, han graver som i feber. Han graver som i hast, en krukke fin av alabast. Han sitter ensom samme kveld, og tier om sitt store hell. Mon tro om denne krukken her er den som beskrevet er, at Maria en gang eide den og ødslet alt på mesteren, og nardusalvens duft fylte hele husets luft. Mens Judas talte strenge ord, var skallen med slik ødsel stor. Da grep den store mester inn, du har ei omsorg i ditt sinn, la henne være. Det tjener til hennes ære, og hvor i hele verden Guds ord blir forkynt, så minnes det skall det hun meg har funnet. Krukken, hva skal han gjøre med den? Hva skal han gjøre med den? Stilles i en monter, og så vises frem. Paven vil nok omsider forfekte at krukken var Marias og ekte.
og folk vil komme fra fjerne ein og se på krukken som et himmelens tegn. Det gjelder for alle å komme den nær, så kraften fra krukken kan frelse enhver. Og han som den fant, han vil få sin ære, og i ettertid alltid en kjent mann være. Helt gratis blir det nok ikke. Det kreves penger for å kikke. Det er da vår arkeolog sin store beslutning tok. Han går tilbake dit han den fant. Den kunne blitt en nedhusstand. Ved tro på Guds ord skal man leve, og ikke mirakler og syner kreve. Han tror at Guds ord er sant, ikke fordi han krukken fant. Den prøvede tro ei kjennes på, hva man kan føle, se og forstå. Jeg skal lese det en gang til. Den prøvede tro ei kjennes på, hva man kan føle, se og forstå. Han varsomt graver krukken ned, og har i sin sjel en usigelig fred. Det var det jeg hadde.